like måte. 3 ganger på en dag. Hvor skal du? Ta bare ferge frem og tilbake. Mest for å se etter menn, egentlig. Ok. Vi har dratt ut til paradisborte, bade, og så lå vi hverandre. Det kunne jeg gjort. Kunne jeg gjort. Jeg har hatt en pasient, psykolog. Oi, tenker jeg også. Oi. Er det sånn at dette kommer til å ende i en seksuell sammensmeltning mellom alle 3? Altså en trekant da, rett og slett. For det skjer jo. Fordi jeg er så pen? Synes du er så pen? Nei, jeg tuller. Hei. Olara. Marianne? Ja, det er du som er Marianne, ja. Ja, jeg er lege. Så du er bare med, du sier. Men hva er nummeret ditt, da? Subtil homoerotikk. Jeg kan høre Stein synge. Jeg kommer ikke over det, Marianne. Rett fra å kline med geologen og ligge med snekkeren, liksom. To see how much I miss you. Flip a dime to tell if you and I will rhyme. And with the echo Yes. Ja, hvordan er det da? Å ha sex om dagen? my bra. mind, my soul, my